Legger så alle Tykker synd, bare legg på benken, du. Skal Kristian spise surstrømming? Den der? Ja, det er ikke mye det. Nei. Eller de? Ja, den er jo selvfølgelig da. Nå begynner med den du har der. Så, nei, hva spiser du, Kristian? Jeg sa det. Det er ikke viktig å spise det. Sånn. Det var jo en god begynnelse. Ja. Vil du ha resten? Jeg skal ikke spise det. Så, ja, var du ferdig, eller skulle du... Det holder det. Ja.